I Strømstad bor det mange artige typer, men ikke alle er svenske. Flere nordmenn har også oppdaget den lille svenske perlen. En av dem skal dere få treffe nå. Hallo, velkommen til Strømstads store sang. Jeg heter Øystein og har da valgt å flytte fra Norge til Strømstad. Så vær så god, kom en tur inn og se hvordan jeg har det. Her har vi stua, store TV, alt som er stort er bra, er ikke det? Her er det mye festelige kveller. Her har vi kanskje det beste skapet i leiligheten. Så en konjak og en liten sigar på fredagskvellene, det er ikke feil. Ellers så har vi jo en liten råse solbrillen fra Korea. Dem er jo ikke feil hvis du skal ut på båteturer, vet du. Da må du alltid ha på deg skikkelig briller, så ikke smådamene ser hvor du ser den. Og så har vi jo den råste alt, det er jo den kinesiske ketflik-hjelmen. Så den har vært med på et par fester før, så den er alltid trygg. Det blir veldig mye nordmenn i Strømstad. Jeg kan jo forstå hvorfor. Hvem vil ikke bo i det svenske paradis? Det er billige piler. Det er billig å spise. Og så har du jo Systembolaget da, som også gjør ting litt bedre. Så her er det tre gode ting. Så da må man prøve ut det. For livsnyteren Øystein og mange andre nordmenn er Strømstads sommeridyll det rene paradis. Men å flytte over grensen løser ikke alle problemer. Som jeg sikkert skjønner, så stammer jeg litt. Det er noe jeg er født opp og vokst med. Men når man ikke bærer deg som man skulle, så får man pære som man bærer deg. Er det ikke noe sånt da? Jeg har jo prøvd å se det på den lyse siden, at det kan jo være ære problemer. Man kunne fått en te, så man skal vel kanskje bare egentlig være glad til at man ikke har større problemer enn det. Får prøve å se litt positivt på det, altså. Heldigvis finnes det viktigere ting her i livet enn prating. Ja, da har vi fått ut fått ut en Porsche. Jeg skulle helst hatt en prinsesse som satt der, men får vi se hvordan det går fremover. Ja, men da tror jeg vi bare spinner oss ned. Ikke langt unna i Strømstad er kjent for sin vakre skjærgård. For livsnytere som Øystein holder ikke med en fin bil. Han har selvsagt andre leketøy å vise fram. For i Sverige, der rekker kronan mye lengre. Ja, da har vi kommet ned til sjøen, der hvor jeg har skuta med. Tenkte jeg vi tar en tur ut og ser litt på den svenske skjærgården. Og dette tror jeg blir bedre. Når sola steiker på fjorden, da skal livet nytes. Ja, da, når man er på båtetur utenfor Strømstad, må man jo få tak i noe ordentlig folkepils. Så man må jo kunne kose seg litt når man er på Strømstad. Men å være på sjøen og ta seg en pils eller to, det synes jeg bare er terrivelig. Men selv om båten er tett og god, leker Øystein som en sil. Ja, det bærer jo litt av det da. Når man er på sånne tur som er tett, så er ikke alltid toalettet så lett tilgjengelig. Så da må man improvisere.
folk har vel sett en liten nett. Pissefant det før, har de ikke? Ja, jeg ikke så veldig. I oss å se på at han ikke så veldig lang, men han jævla tynn. Hva det du skal for nå, Øystein? Nei, det jo tredje gang i dag, da. Så når man har en litt sånn små party på der, da, tatt sånn noen roll, så blir det jo ofte at man må en tur på Anna, da. Anna blir jo tydeligvis en bak her, så... Nei, ja, det var jo den saken fiksa for det tredje gang. Noen nautiske mil utenfor Strømstad fortsetter Øystein å nyte sjølivet. Og det er ikke bare bil og båt han har lyst til å vise frem. Ja, da har vi vært en tur og sett oss litt rundt. Da har jeg en liten kabin her. Jeg hadde tenkt jeg skulle pise tørre. Sånn er plass til to å sove og så inn i dem. Og så har jeg en liten superreis for norske folk. Så da får vi gå ned og se hva vi finner her. Ja, er man på sjøen og skal ha det litt festelig, vet du, så er det ikke noe bedre enn litt fyrverkeri. Det er selv over, men ikke feil. Jeg synes det er veldig spennende med fyrverk og ting som er semeller. Det har alltid vært stas. Så da tenkte jeg vi får finne et sted, og så får vi fyre opp denne campingen. Men Øystein er ikke alene på vannet. Hvor livsnyttere ferdes, er den svenske kystvakten aldri langt unna. Hvis jeg har litt fyrverkeri, vet du, så... Vi må kjøre på med skikkelig hjelm og saker, så det ikke blir noen skader her. For å ta og stikke litt fort, for vi hadde den svenske kystvakta litt borti her, så før jeg bøyde inn og pekte problemet nå, så hadde jeg bare sett oss i båten og dratt av sted. Festelig er det. Jeg valgte akkurat med litt fyrverkeri, er det ikke det? Ja. Hallo, jeg heter Øystein. Livsnytren Øystein har flyttet fra Norge til Strømstad. Der lever han det gode liv. Hver dag inneholder nye eventyr, og i dag skal han prøve seg på golf. Nei, for pentningene, det blir vel litt... Det blir vel ikke helt et Tiger Woods-stil, vil jeg tørre. Det blir heller litt den klønete amatørmetoden, men vi får se. Du går for en 6 her, ja. Er det ikke seks alltid bedre av
erfaring tidligere så vet jeg at sex er bra, vet du. Så da starter vi med det. Det er bare å fore på her, er det ikke det? Det gikk jo veldig bra. Ja, da blir det bare... Sånn, da har vi lært oss hvordan denne sånn fungerer. Da har vi på tide å spille litt. Jeg tror vi bare starter med den første ballen i min golfhistorie. Dette blir jo kanskje litt sånn som senkveld. Øystein gjør ting han ikke har gjort det før. Det der gikk så f***er. Han er aldri til rødd. Jeg tror jeg kanskje har litt små anlegg for å spille, ja, ass. Du har litt sånn forgjæring i klen her, ja. Der, ja. Ja. Den var ikke feil. Bjørge og Tove er grunnlig. Utenfor Strømstad prøver livsnyteren Øystein å lære seg golf. Men etter litt nybegynnende flaks har lykken snudd, og Øystein strever med å få sving på kølla. For det å nyte livet er ingen dans på roser. Det er jo ikke helt topp og for pop, da, men det er bare deg som det er bare deg. Men en nordmann i Sverige kan aldri gi opp. Ja, da var jeg tom for golfballer, da. Får vi kjøre på et par til, eller? Bør de stadig se partere. Denne gangen så setter vi den under før vi putter på, faktisk. Røla! Du har ikke beskrivet teknikken din, da. Teknikken er fokusere og skjære. Veldig simpel teknikk. Fokusere på det du skal slå og skjære. Jeg tror det er bare viktig å fokusere og få den ut og følge. Nei! Jeg tenkte du med seriøst har gjort noe feil her. For jeg har TTF-er jo ikke noen golfballen. Så... Men jeg kan jo vise det en gang til. Sånn. Se der, du! Den! Det var ikke noe første beginnerskjær dag, vet du. Det var ikke noe første beginnerskjær dag. Det var rent et perroforsomt. Er det tøy, da? Det var en gang at dansken... For livsnyteren Øystein er en lang dag med mye moro over. Da har vi vært på tyneskylden en kolp og tatt et par skjær dag. Så det, før det gikk sånn tålig bæra, så du ikke er så veldig lenge før det er kolf-perroffer. Så det her gjør vi kjører på perrostan og smaker litt på tøen. Men Øystein nyter ikke bare livet. Av og til tenker han på livet også. Nei, jeg føler meg kanskje som at jeg har litt sånn visst handicap. Ikke handicap, da, men sånn litt i forhold til damer. Da, at alle, veldig mange damer nå der på byen og ser for seg stort og garditter og Hollywood. Og du kommer før med en god kommentar og... Jeg kjører stilen da, mens jeg kommer... Hei, jeg heter Øystein, da er det sånn å kjøre på da, så kan du forstå til en viss grad at det ikke alltid er et farlig smak.
Jeg vil komme meg opp, selv om jeg holdt meg litt i pakertunnen. Det har ikke alltid vært tamende seg kjens, da. Og heller ja, prøve å få tak i litt mer ordentlig tammer enn det der pillige tammene med langt bartont hår og pusjepær og alt det, da. Få heller kjørt litt mer på noen ordentlige damer med ordentlig gode oral, da. Ja, ja, da har dere vært med på en dag i halvbakk sitt liv. Og for å satse på at dere har kostet dere med det. Så nå var det tid at dere stikker, så får jeg røyke ferdig sigaren og se på en god film. Ha det.